alle sammen og til Storstå Storvern, til å komme hit og vandre sammen med oss gjennom Storvernjassens vidunderlige verden, sammen med Vest-Aker Russland. Vi fryktelig spente og glade over å få lov til å ha et samarbeid med Storstå Storvern, og vi gir tonen til den først. Velkommen også til Helge Hurum. Thank you.
arrangementet av Helgefjord. Da tid duket for den store elke, hvor Vestranger Tursland og Oslo Stærland Storvann skal få til å arbeide og produsere sammen. Og det begynner vi med en avdeling på 5 sanger fra Duke Ellington's Sacred Concerts, og det Helgefjords arrangementet. Han har plukket opp fra de forskjellige av disse Sacred Concerts, som altså en fantastisk måte å bringe den delen av musikken inn i kirkerommet og fra Duke Ellington's side.
solo. Vi går videre med The Brotherhood. Harald Håvardsen, trombone, Atle Hammer og trompet.